Mer på kvalitet i barnehagen, og hva det vi baserer kunnskapen her på? Nei, det ikke bare amerikanske studier, barnehagestudier, som kanskje har moderat relevans i forhold til oss. Men det en amerikansk studie som ofte vi gløtte til, den heter for National Institute of Child Health and Human Development, NICHD, der man har fulgt barn, 1000 barn i 10 forskjellige byer i USA fra 1990 og utover. Så det en sånn longitudinell studie, ikke sant? Det vi ser på hvordan det går over lang, lang tid. Ja, nå har vi en fagdag for ansatte i Trondheim, i barnehagene i Trondheim kommune, både private og kommunale og familiebarnehager, der vi har fokus på hva som god kvalitet i barnehagen for at de skal bli bedre på det med å gi et godt barnehagetilbud til alle unger. Så skal jeg fortelle om blant annet at engasjement blant personalet en viktig faktor og faktisk virker på barns utvikling. Men når jeg hører dere, så hører jeg jo at engasjementet gjør det. Jeg håper at det var her dere snakket om. Vi baserer oss ikke bare på amerikanske studier som den, men vi kan gløtte til å se hva som står der.